Det føles som at alt har forandret seg etter at jeg kom til Edda. Jeg føler jeg har blitt en annen. Jeg har blitt usårbar. Jeg har blitt en gud. Hva er det du tror jeg kan? Alt? Først av alt så skal vi hjertelig velkommen til noen nye klassekammerater. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Ja, jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Magne, ja, han god til noen andre ting. Hva gjør du nå? Jeg var sjukt i den byen her. Setter seg i deg. Er dere klare til å bli med til helvete? Veltens reise har begynt.